Men det tar så 24 timmar när jag ska gå igenom nu den första dagen. Men har vi kommit över det värsta nu? Jag kan inte filma. Det kan ta tid. Vet du, det tar tid med den gubben här. Det kan ta tid. Vet du, det tar tid med den gubben här. Thank you.
Ja, absolutt. Vi får frie tøyler. Ja. Et trangt mens. Se her, det ligger der den husstilen. Det er jo sikkert praktfull plass det her. Mm. Her var det flott. Oi. Men her var det fint. Ha? Jeg lurer på hva jeg skulle ha for det her. Jeg kan ikke være så lurt. Ja. Så fikser jeg fort. Hallo. Elna. Hva kan du ha med meg? Men? Ja, det var en fin hage. Det var en fin hage, Lina. Ja. Härligt uppe bänken där. Mm. Nej. Nej, låt på det om det här. Jag är där. Jag har flutt i munnen alltså. Se hvordan de har det inne da. Ja, men se da. Så flott altså. Radio har det jo, fjernsyn har det jo. Nei, nå skal jeg banke på, skal vi se. Ja, tusen takk. Ja, det er interessant. Så sjekk det her jeg er der. Er det VM også? Nei, så sånn. Her var det her. Det er det andre etasje også. Ja, så flott. Det var det, hva skal jeg banke på? Ja, ja, ja. Og så fint står det altså. Så kjøkken her. Nei, det koster mye fleste her. Mange år har det gått, min sønn har blitt stor. Vi skal nu ta...